Okay, let's go. I dag så våkna jeg med den fine sveisen her. Nå skal jeg opp og dra videre til Stavanger sentrum. Så skal jeg ta båten derfra inn til Tau. Så skal jeg sykle fra Tau og inn til Preikestolen. Da skjer det saker. Ja, man tror det regner så mulig. Men samme det. Jeg har regnet det klart. I used to walk along the line. Det dag 4, og endelig så har det kommet litt sol. Da har jeg syklet ombord på båten. Nå skal jeg ta meg til Tau. Og så er det samme bilene, parkert til samme tid. Jeg har ikke betalt billett, men det må jeg fikse nå. Det som var sånne kjipe transportturer før, det har blitt de deiligste øyeblikkene med hele turen. Hundrøs og kleppe været. Dere vet den der bæsjelukta som noen gang kommer inn i bilen. Så åpner den opp vindene, og så bare kan få dritt inn i bilen. Det liksom greit nok, takk så lang tid før lukta borte. Og på sykkel i oppoverbakke, når den lukta kommer da, når vi begynner å gispe etter luft, begynner å slite litt. Det var ikke så jævla dyr. Så savner han seg på meg. Lurer på hvorfor jeg prater til meg selv, sikkert. Skikk det da! Faen er rått. Jeg har sett sånn på reklame, men jeg har aldri sett den kjøre rundt i virkeligheten. Se, den koser seg. Dette er de heldige bilene som jeg ikke får lagt kø for. Den jævlen der. Den er tung. I går så lå jeg på Preikestolen camping. Trodde jo da at dette her var ikke så langt unna, der jeg skulle gå. Jeg tok jeg grunnlig vei. Stod det var 4 kilometer opp, og det var oppover. Det var ordentlig oppover. Fy faen, det var oppover, altså. Det var skikkelig oppover. Så nå er jeg da kommet, tror jeg i hvert fall kommet frem. Jeg tror egentlig ikke jeg har syklet 4 kilometer. Jeg har gått i første gir hele veien. Jeg måtte faktisk gå av trille. Ikke siden. Men det kommer i hvert fall litt opp på fjellet. Og jeg trasket rundt inni her i sikkert 40 minutter for å finne meg en teltplass. Jeg har ikke funnet noe. Sump overalt. Kanskje oppå der. Der oppe er det nok tørt. Nå begynner jeg å få litt dårlig tid også. Nå har det i hvert fall sluttet å regne. Så det er ikke dårlig. Jeg tror jeg går tilbake og legger meg bak hytta. Fy faen, jeg jukser så jævlig. Nå er det inn. På et stabbur. Fikk jeg sitte på gratis med bussjåføren i stedet. Så jeg hengte opp håndkelen mitt. Det er sånne genser, men det er håndkelen mitt som jeg har prøvd å tørke i 5 dager. Nå kommer det til å tørke etter.